Velkommen til Fotonytt. Vi lanserer et utstyrsstipend, og med det utstyrsstipendet så ønsker vi å oppmuntre alle ambisiøse talenter til å ta steget videre med sine prosjekter. Det kan være en dokumentarfilm, en fiksjonsfilm, det kan være en utstilling, det kan være en bokutgivelse. Det er helt opp til deg hva du ønsker å søke om. Vi deler ut utstyr og tjenester for totalt 80 000 kroner per år, fordelt på to runder, en på våren og en på høsten. Utstyrsstipendet kan bestå av varer, tjenester, galleriplass, printing eller annet søk kan ha behov for hjelp til. Søknadsfristen til våren 2021 er 22. februar, så gå inn på nettsiden under og søk der. Lykke til! Hvis du ønsker å bli bedre på å ta produktbilder, så kan du sjekke ut linken under. Vi har laget en side med tre forskjellige løsninger, fra det mest enkle til det mest kompliserte, og du finner alt fra bakgrunn og lys, sånn at du kan begynne å ta produktbilder med en gang. Så sjekk ut den linken hvis du er interessert i det. De fleste kameramerker har gjort det mulig å bruke ditt kamera som en webkamera nå, og i linkene under kan du se hvordan du kan bruke ditt kamera i stedet for et webkamera på ditt neste jobbmøte. Og vet du det? Vi har fått regissør Frøydis Moe innom på Fotopodden denne uka. Hun lager filmer om kjønn, ulikhet og politikk, og i episoden snakker vi om hennes tidligere filmer, hvordan hun jobber med skuespillere, og hennes ønske med filmene hun lager. Så hør gjerne på denne episoden hvis du vil. Hvis du trenger hjelp til streaming, så har vi laget en side hvor vi presenterer fem ulike løsninger, fra det enkleste til det mer avanserte. Så uansett hvor avansert du trenger din streamingpakke til å være, så har vi løsningen for deg. Du kan også sjekke ut hvordan vi streamer våre foredrag på YouTube-kanalen vår, i linken under også. Det var det!